Nå befinner vi oss I Vestre Gausdal, 25 minutter fra Lillehammer. Her driver vi en gard med mjølkeku og sau, og litt gardsturisme attåt. Hallo! Jeg flyttet hit høygravid I 8. måned I 2012, og fikk en datter, og etter et år eller to så begynte vi å pusse opp noen gamle hus som stod på gården. Begynte å leie ut I 2014, og så hadde balla på seg, og det går kjempebra. Så det pyntes jo et juletre I hver hytte, stort sett, og ellers så gjør vi de vanlige tingene. Lager brente mandler, og lager pepperkaker, og gløgg, og pakker inn gaver. Jeg synes det veldig bra å være ambassadør for norsk landbruk på den måten som vi at det går an å drive et lite gardsbruk og fortsatt foretale å rulle og gå rundt. Så vi har mye glede til å ha med oss gjester og unger spesielt I fjøset, som med og ser på at vi mjølker ku og fôrer småkalver og teker mot småkalver, og at det en måte å ha en hverdag på. Det veldig fremmed for mange, og så stas å vise frem. Og når folk blir veldig entusiastiske og viser så stor glede og at de blir imponert over utsikten eller imponert over at å, så fint det var her, og så blir du litt entusiastisk selv da. Men du blir veldig glad, så det gøy. Og de ser pris på ting som vi kanskje ikke oppmerksom på I det daglige. De ser jo ting og minnes på at vi bor på en fin plass I Vestre Gausdal, for eksempel.